Jævlar, dette er Big Over B, Pimp Logs med Big Eyes, Fede Playboy fra Listen, og se på ILTV Lille Breezy, away! Mitt navn er Big Over B, CK, BC Boy Bogdanovich, bitch. You better know it. Ja, dette er Big Eyes, CK, Ice Light, akkurat nå, for øyeblikk I 2015. Så, hvem er du? Pimp Lotion, a.k.a. Don Lociona, a.k.a. Lociona Pimperati. Ja, yeah, Lociona Pimperati. Det var faktisk at jeg hadde gitt ut min første single Penger med den West Coast-sounden. Jeg sørte meg på radio. Tenkte shit, det noen andre som holdt på med West Coast her I landet. Så han ringte meg og spurte om å gjøre en remix, en G-mix. Da begynte jeg å bli kjent med han, og så kjente han Lotion fra før, og da... For det, ja, for det her må jo sies at dette var jo den tiden hvor det kanskje var fem stykker I hele landet som hørte på West Coast. Og da var det sånn, da gikk jo ryktene gjetord om hvem som også hørte på West Coast. Så da var det ganske naturlig at vi fant sammen da. Så jeg kjørte... Ikke bare hørte på hvem som lagde det. Ja. Så jeg da hadde jeg hørt om det film som helst av greiene, og da kjørte jeg ut på Nesodden kun for å få sånn delivered en sånn sende da. CD-brennelse. Jeg satt rett inn I bilen og koste meg på veien. Norge var jo ekstremt East Coast-dominert da. Preget av National Rap Show, en som lagde musikk I Norge, som var stort sett East Coast-inspirert. Men vi tog seg og døbs I søvnene, vi tre, så vi måtte bare stå imot og prøve allergi. Men jeg liker jo East Coast-shit jeg også, så man... Ja, det gjør ikke jeg da. Nei, han gjør ikke. Så det var jo sånn... Ja, West Coast var hata på, og det var veldig, som alle hørte på East Coast, men der jeg kom fra da, på Oppsal, så var det en eller annen grunn, der de gale West Coast. Og det var NWA, og det var liksom bare full pakke. Så jeg brød meg egentlig ikke så mye om at West Coast ble hata på, fordi jeg, sånn, jeg digget det jo. Så lenge jeg digget det, så brød jeg meg ikke om hva andre hørte på, egentlig. I min hud så var det også I hvert fall tre players, det var meg. Mr. P og Lion King, vi hørte på West Coast all day, mate. And you do know that, yeah. Jeg hadde en kompis som hadde anlegg I bilen, så jeg kunne jo ikke høre på East Coast. Stereoanlegg? Stereoanlegg, ja. Det var vel CD-spillet faktisk da, men... Så da måtte jeg høre på gromme greier, og det West Coast, det basser, det synging, host som synger. Leads, alt dette her som det var, føltes riktig, og det føltes jævlig fett ut. Så, og faktisk, går man tilbake og hører på mye av det East Coast-greiene fra den tiden, så var det jo temmelig umelodisk, og samples oppå hverandre som ikke kordene passet sammen, og det var jo staccato. Ikke spesielt sånn harmonisk da. Det fantes jo noe selvfølgelig, men da kontra West Coasten, hvor det var mye var, ja, det var samples I stedet for å, ja, det var... Helt annet sound med mye mer lettliggelig gromme toner. Eller hva? Gromtonene? Mm. Ja, det riktig. Handbanks, Mike Dean, Mike D, T-Mix, Swallows, Kyrie, Mike Mosley, Sandbastic. Ja. Og så hørte vi på den sound også da. Ja. Sånne Swallows og... Mike Dean og Mike B. Ja, og Rappalot og... Jeg rapper jo hele tiden om haters da, så I hvert fall sånn I hodet så det viktig å ha en del haters, bare for å ha motivasjon til å skrive noen aggressive rim, men liksom fiende som du ikke ser helt. Vi opplever jo ikke spesielt mye hat nå, men jeg vil jo fortsatt tro at de som hatet oss I 2000, som nå har blitt opp I året, at det mange av dem som fortsatt ikke som digger det da. Men den nye generasjonen har jo hatt en helt annen innstilling. Jeg merker også litt at når vi drar rundt før, så var det alltid på shows at folk ville bråke, eller at vi måtte se om folk veldig. Så vi går alltid med shades på show, ser litt annen dudes som kommer opp mot oss. Bare litt en loverboy, eller en haterboy, eller en skaterboy. Du vet. Men det som også må sies er jo at sånn som verden så jo 95% sauer eller skip, og så har du noen leaders. Alle kan ikke være leaders, for det går ikke til å dra I alle I forskjellige retning, men det var jo da inn å hate på World Beer. Så det var jo alle disse sheepsene som, bare av mangel på selvtillit, bare valgte å gjøre det som var populært, og det populære var jo å hate. Så det jo ikke sikkert at alle egentlig hatet, men det var mye tryggere å hate enn å gi props, fordi det var jo ikke det som var inn da.
blitt gradvis, men har det vært noe som en enkel episode? En enkel episode, men det var det boka på øya, det var sånn, da var han inne i varmen. Det er sant også, og at folk er hypp på å jobbe med oss, det var det jo, vi var jo totalt spedaske før. Men nå er folk hypp på å lære oss og sånne ting, så... Og det er litt sånn morsomt at en del av de som har holdt på en stund i gymmet, da, som da... Sånn, det var jo ikke nødvendigvis haters, men de valgte liksom ikke... Sånn, de hadde ikke lyst til å samarbeide, ikke at vi spurte heller, men... Nå samarbeider vi med dem, da. Jeg har jo gjort en del skiver med folk, da, så da... Da pusher jeg jo West Coast, 100% West Coast beats, til folk som vanligvis ikke rapper på West Coast beats, så det var jo en morsom greie, og folk var jo down på det. DC og jeg gjorde jo låt med Jodsky, Onkel P og Lars Vaular, som var den gangsterbeaten, og det funket jo veldig bra. Det var en helt rå låt, og så alle disse skivene mine har jeg jo på en måte pushet til norske rappere som vanligvis har spyttet på East Coast beats, så det var fett å høre det på gromme West Coast beats, da. Ja, det tror jeg også har hatt noe å si, de tre Ice compilationsene der, med masse forskjellige rappers. Det var litt sånn som jeg sa, at vi var veldig trygge på hva vi likte. Og så, sånn sett var det ikke så viktig for meg om de andre likte det, fordi jeg var trygg på at det vi lagde, det syntes jeg var fett, og det holdt for meg da. Og da bare kjørte vi løpet, og det viste seg jo at i det lange løpet så var jo det å bare kjøre løpet og være trassig. Og bekreftelsene kommer jo også fra statene, for vi pushet jo alle oss, tre pushet jo beats til folk i statene, og både til ukjente og kjente rapper, og vi fikk jo bekreftelse der, de brukte jo beatsa, og det mye solgte bra, og fikk veldig mye bra feedback. Så det var jo på en måte en bekreftelse på at det vi lagde var 100% gjennomført. Ja. Det var liksom ikke så viktig for oss egentlig, var noen en eller annen som satt på gutterommet i Norge syns, når vi fikk masse props fra folk vi selv så opp til i statene. Vi kjørte i løpet fullstendig, hvor vi... Hallo! Hallo, Play! Sorry, dude! Vi var jo kompromissløse, og hadde mange spor her, noen av 20. Ja, vi hadde jo lagd enda flere også, når vi kom med Deluxe Edition med 8 tracks til. Så jeg så det er over en halv time med bangers, så... Så det er jo også sånn... Det er jo ikke akkurat det safeste, å ha så mange låter på albumet, men det driter jo vi. Og prøvde heller å få et sånt ordentlig albumkonsept, hvor det er variert, da. Forskjellige typer låter. Vi følte liksom... For å ha med en del folk som vi selv er inspirert av, da, så måtte liksom opp med Daz, MC8, Spice One, folk som vi vokste opp på. Og som har inspirert sounden vår. Og inspirert meg som rapper også. Den låta er jo nå på siste albumet til Daz. Den låta på albumet vårt. Tok Daz med på Who Ride With Us. Ja, den seteste låta på skiva, for jeg hørte noen av det. Slutt å skryte her. Ja, vi startet med det der i februar, bare liksom begynne å sanke en vers. Og så hadde vi vel ikke tenkt å ha så mange starter. Jeg hadde tenkt flere. Du hadde tenkt flere, ok. Jeg tenkte nå bare prøver vi å få flest mulig på. Og jo lenger, jo bedre. Det var sånn jeg tenkte. Men det var... Big Mellow. Mange som responderte, så tok sikkert et halvt år da, fra den G-mixen i boks. Ja, og apropos det at folk plutselig ikke hater oss lenger, og ønsker å jobbe sammen med oss da. Noen har jo vi spurt om de vil være med, men noen andre har jo kontaktet oss og bedt om å få bli med på remixen. Så det har vært litt sånn variert hvordan folk har havnet der da. Jeg synes det er veldig fett at det er ganske spredt utover hele landet, hvor det er masse dialekter og masse forskjellige hunds, så jeg synes det ble en helt rå låt, faktisk. Så har vi med fra youngsters til OGs, prøver å få hele spektret. Det er jo så mange mer dyktige rap-dudes i Norge når vi startet musikken, synes jeg da. Så masse fete youngsters, nye producers, alt sånt, så det er en bra tid for norsk rap. Vi har definitivt prioritert Norge og dette å bidra med de siste par årene. Og det er litt mer uoversiktlig det greiene i US også. Det har jo gått litt sånn... Som forandret seg litt hvor det... De er litt sånn mindre interessert i å betale for ting og... Men vi... Vi er jo ekstremt opptatt av lyd og mastering og mixing og... At det skal være top-notch, og mye av de låtene ender opp med å kanskje høres litt...
dårligere mixa masterer. Spilt ut på baderommet, liksom. Ja, så det jo også det at jeg ikke så gira på å gi bort fette låter hvis låtene ender opp mindre... altså... kvaliteten synker, da. Men det jo fett å produsere for folk i statene. Men coverne våre så gjøres jo av en fyr i statene som gjør mye G-shit, så vi har jo utplassert sånne ting, da. Så. Men det har jo tatt såpass mye tid. Det har blitt mer tidkrevende med Rolby-prosjektet her hjemme, at det har jo gjort at det har blitt mindre tid til pushing av beats til andre, da. Men vi er litt gira på å produsere for andre norske artister nå, etter vi er ferdig med det albumet her. True.